Kjempebra, bare hente et barn og komme til å gå her. Kjempeflott, veldig stort. Det en beslutning som tatt, så håper du på den til noen måte. Nei! Ikke søren! Nei! Jeg må få til hverden til dere, ok? Nei. Nei, det gjør jeg faen ikke! Jeg må få til hverden til dere, men... Det driter jeg i. Tror du jeg synes det gøy? Tror du jeg ønsker det her?
bryr seg om hva vi ønsker opp der. Nei. For det er det ingen som tar hensyn til, for her kommer vi bare og stjæler på den her, for det er helt normalt, det. Nei, det er ikke det, men det er ikke bare så slitt meg å se, sånn, så slår jeg noe, slitt meg! Nå? Nei. Så kjekt av det da, for du står der i morgen, og jeg har mot det. Jeg er sikkert veldig slær med dere, så det går fint. Nei, sier du det? Tenk om jeg hadde reist hjem, og så hadde brytet deg bak i norske her konga dine, og så hadde du følt av deg, og syntes jeg var dårlig, kanskje? Hadde du vært rolig da? Hadde du vært rolig da? Om de var om du skal legge meg på galhus, ja, det kan du sikkert gjøre med en gang. Det vi vurderer nå, det er om vi skal ta med deg til lovene ditt. Jeg skal ikke glede meg. Jeg kan ikke snakke med deg, og du kan ikke glede deg. Hjelpe meg, ja Gud, for jeg har ikke behov for hjelp. Ikke fra noen rassel som dere, i hvert fall fra her, eller faen, ikke mye hjelp i. Du slipper å stå selv, han ikke. Det er virkelig tyst. Og jeg skal ingen stand. Nei. Jo, jeg skal ut, ja, jeg skal ha frisk luft. Og det har jeg klart på, det her er menneskelighetsbrudd. Alle har rett på privatliv, og det har ikke jeg akkurat nå, for det står på rassel og holder meg fast. Jeg har ikke kjært opp dere, jeg kommer ikke til å roe meg det hele tatt, for noen sier til meg at jeg kan gå ut og få litt frisk luft. Og helt til ikke reise, så kan jeg ikke ha det gøy. Ja, kan jeg få lov til å gå ut da? Kan jeg sette meg på verandaen da? Få litt til meg, det kan ikke være jævlig vondt. Idiot, jeg. Jeg er interessert i å få tilbake Anna. For det er ikke altså det som er essensen her, at det er bestemt at det skulle ut. Så akkurat det får vi ikke gjort noe med. De låste meg, vet du hva? Det her har de låst meg hele tiden mens Anna var her. At sånn her skulle de ikke komme og hente Anna. Fordi at jeg har barn hjemme her, og det skulle ikke oppleves. Og så gjør de akkurat det her. Vet du hva? Barnevernledningssaker, de kan drite og dra så langt som de kommer. For er det noen som ligger her i verden, så er det dem. Jeg kjenner ikke en hel historie, men slik jeg forstod det, så var det noe som hadde dukket opp som gjorde at de måtte gjøre det på den måten. Jo, fordi at mor reagerer med frustrasjon og sinne, fordi at vi fikk vite det her i går. Og da ringer de fra barnevernet en gang og vil ha meg bort dit på fluksen. Hvor jeg sier at det passer ikke, jeg drar bort på ettermiddagen i går. Og da skal jeg begynne, som er i sjokk, skal jeg begynne å planlegge flytting til Anna. Jeg får ikke lov å puste, jeg får ikke lov å ta det innover meg en gang. Det skal skje med en gang. Ja. Så sier jeg, kan vi få lov å få helga i ro alle sammen her? Og få lov å ta det innover oss? Ja. Men, og så gjør de det sånn som det her er her. Vet du, det... Jeg som sagt, jeg kjenner ikke hele historien. Det eneste jeg fikk inntrykk av var at hadde du dukket opp noe som gjorde at de ikke ville vente lenger. Jo, fordi at mora reagerer på den måten hun gjør. Så er det jo, da er det jo på en måte en grunn til at det blir en endring i planen. Når det dukker opp sånne uforutsette ting som ingen egentlig har planlagt med. Så det er det som, slik jeg forstod, er årsaken til at det blir som det blir. Så på grunn av at en person reagerer på en helt normal måte, så er det ikke noe til å ødelegge for alle? Det vet ikke jeg noe, men nå er det at det blir sånn. Og
det vi er opptatt av da, det er jo å ivareta alle så godt det lar seg gjøre, utifra den situasjonen som er. For at det har blitt bestemt at ungen skulle bort herifra, det får ikke gjort noe. Fikk ikke med seg noen ting av det som følger hun. Fikk ikke med seg bankene sine, fikk ikke med seg suttene sine, fikk ingenting. Fikk faen ikke si ha den gang. Jeg skjønner at dere gjør jobben deres, ja, jeg skjønner det. Men jeg skal gjerne gjøre det der som de har stått og sagt nå i et halvt år, at sånn skulle ikke Anna hentes ut herifra. Det er helt utrolig. Jeg skal hente en gutt på 5 år i barnehagen etterpå. Og det her er lille søstre han vet også. Barnebær. Nei, det der er ikke mye barnebær. Det der er barneterrorister. Men hvis det har vært et tema i et halvt år, så er han vel for så vidt forberedt på det. Han på 5 år. Du, jeg sitter vel ikke og diskuterer med en på 5 år og forteller ham at de skal komme og hente henne, Anna. Det gjør jeg vel ikke. Det er en liten gutt på 5 år. Ja. Men da hadde det problemet litt av, uansett hvordan det hadde foregått. Ja, hvis vi hadde fått lov og tatt det i det tempoet som passet våres familie, som passet Anna. Det er faktisk da andre barn inne i bildet her. Jeg har full forståelse for at det ikke har et annet syn på en barnehjerne, men det er, har vi ikke. For vi har et menneskelig syn på det. Ja. Men det som er nå, vi kommer til å reise. Jeg skal gi deg et telefonnummer. Det er til DPS, det vil si noen som kan hjelpe dere hvis dere har et behov eller et ønske om å få snakke med noen som er profesjonelle på å være med og hjelpe til å håndtere krisen. Jeg skal ikke sende meg oppå Anna oppi og reise tett fort til helvete. Det er sånn at man kan gjøre det. At det går an å sitte og lige folk så oppi øynene som de gjør. Tenk at det går an. Tenk at det går an å gjøre det sånn.
til. Mm-hmm. Har du filmet? Det filmer frem da. Ja, det bra. Jeg skjønner faen ikke hvordan folk har hjertet til å gjøre noe. Sutt og loft ifra dag en at dette skulle ikke skje. Og Anna skulle ikke helt å skje på den måten. Dette har hun lovt meg så mange ganger. Og presisert det så mange ganger. Og så er det akkurat det de gjør. De er veldig flinke på å råde og hjelpe til hvis man skal håndtere krisen. Vi har full forståelse for at det er en krise for dette nå, det har vi full forståelse for. Det er jo sånn at svar. Og så kommer han og sier at vi skal, det her skolen vil være forberedt, for du kan ikke forberede deg på å miste et barn. Du kan ikke forberede femåringer på å miste et barn. Hvordan skal man forberede en femåring på det? Hva skal jeg si når han kommer hjem nå? Jeg har ikke noe godt svar til deg. Dessverre. Jeg har ikke noe svar. For rett og slett, det er du som kjenner barna du er mest. Så uansett hva jeg sier, så blir det en måte feil. For du kjenner den best. Du kommer til å takle deg på best måte. En bilstol til henne. Nala, gå bort derifra. Nala. Hun har ikke bamsen sin på. Alle bamsene sine ligger oppe i senga som hun forlot for noen halvtime siden. Det er så hjerterått. Det er så hjerterått. Jeg har lyst til å si en ting til deg. Jeg skjønner at du er igjen på en krise, det har jeg full forståelse for. Men, det er et men her, det er en ting jeg ønsker at du skal gjøre. Det er å følge med litt ekstra på mor. Og så ser du litt hvordan hun har det utover dagen av planen nå. Og så skjønner du med å ringe det nummer her, hvis du ser at det trengs, eller du føler at det trengs. Ok? Ja. Men da kommer vi til å reise igjen. Vi har ikke forstått på at vi ikke gjør ting noe bedre at vi er her. Så vi kommer til å reise. Vi skal reise. Ok? Så beklager jeg at det ble sånn, men så ble det. Ok? Da reiser vi igjen med. Ja. Faen ikke, nå er det bra!